Line Vestgaard her. Jeg har introdusert Lystfully i nettbutikken. Og hvis du klikker deg inn på linken under her, så kan du lese litt om hva Lystfully er. Og mer om hvorfor jeg har valgt å integrere det i nettbutikken. Det er en ønskeliste, og det er superenkelt. Og Kristine, som har vært med, eller som er gründeren bak Lystfully, hun ringte meg i går, og jeg hadde en kjempehyggelig telefonsamtale med henne. Og hun er en kjempetøff gründerdame, som jeg bare har lyst til å heie frem og være med på at hun lykkes med det hun har satt seg som mål. Hun har blant annet laget en podcast som jeg hørte på i går kveld, og den traff meg jo rett i hjertet. Hun har laget en podcast som heter Six Months to Start a Startup. Og gjennom de episodene så skal hun dele litt om reisen sin. Og allerede i første episode så deler hun jo ganske mye. Det er en ganske personlig podcast, og den traff meg rett i hjertet. Dere burde gå inn på iTunes og høre på den. Og bruk Lystfully. Det er egentlig et supert verktøy. Jeg bruker det både privat nå og til gutta mine, sånn at vi kan få med hva de ønsker seg. Og det er jo med på at vi kjøper mindre til hverandre som ikke blir brukt. Rett og slett. Og du kan bruke Lystfully i min nettbutikk, men også på mange andre steder. Og du kan, eller mange andre steder, kan bruke det overalt. Du kan bruke det i butikken du går fysisk inn i til og med, for du tar bare bildet av det du ønsker deg, så legger du det opp i lista. Men du, gå og klikk deg inn på linken under her, og les innlegget mitt om Lystfully, og mer om hvorfor jeg har valgt det, og hvordan du bruker det, ikke minst. Så får du ha en fin dag så lenge. En nydelig høstvær ute. Jeg driver i tankeboksen med flyttingen min. Og det deler jeg i en annen videoblogg.